Velkommen. Vi skal nå se på et nytt eksempel der vi kaster med to terninger. Vi har fortsatt en rød og en blå terning, og modellen som vi kan se her, den viser hva produktet av resultatene på terningen er. Med produktet så mener vi at vi tar resultatet på den ene terningen og ganger med resultatet som vi får på den andre terningen. For eksempel hvis vi får terningkast 1 på den blå, og terningkast 1 på den røde. Når vi ganger resultatene sammen, så er det 1. 1 ganger 1. Hvis vi får 4 på den blå, og 2 på den røde, så har vi 4 ganger 2, som er 8, og så videre. Hvis vi har en hendelse, la oss lage oss en hendelse, så sier vi at når produktet av terningene er lik 12, så skal vi se på sannsynligheten for det. Og igjen så har vi 6 muligheter på den røde terningen, altså utfallsrommet er gitt, ved at det er 6 muligheter på den blå terningen og 6 på den røde terningen. Så antall mulige utfall, altså utfallsrommet vårt, det er på 36. Hvis vi ønsker å se når produktet er lik 12, så ser vi at det er markert med gult her. Det er rød terning 2, blå terning 6, 2 ganger 6, det er 12. 3 ganger 4, det er 12. 4 ganger 3 er 12. Og 6 ganger 2 er 12. Så vi har 1, 2, 3, 4 gunstige utfall på hendelsen. Så 4 av utfallene er gunstige i denne modellen her. Vi skriver opp formelen. Sannsynligheten for hendelsen A, det er antall gunstige utfall delt på antall mulige utfall. I dette tilfellet så er det 4 gunstige, og igjen 36 mulige utfall. Og deler vi det på, eller forkorter vi denne brøken her, så får vi at det er da 1 niendedel. Da har vi den. Et lite eksempel til. Vi lager hendelsen B, definerer den, og det er at produktet av terningene, eller antall øyne på terningene, det skal nå være større enn 12. Så alle rutene her som viser da produktet av terningene, merket med oransje, der er produktet større enn 12. Og hvor mange gunstige utfall er det? Da må vi telle opp alle rutene som er større enn 12. 12 skal ikke medregnes, det er kun de tallene som er større enn 12. Da ser vi at det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 utfall av de 36 som er større enn 12. Så sannsynligheten for hendelsen B, igjen antall gunstige, delt på antall mulige, og det er 13 delt på 36. Og det kan ikke forkortes noe mer. Da har vi hatt to eksempler hvor vi har sett på terningkast og hvordan man bruker sannsynlighetsmodeller til å regne ut sannsynligheten av en hendelse.